tære ut et emne til et skål. På rot, vi har funnet seg pakkelig bjørk, som vi nå skal kutte av litt høyt oppe. Og så skal jeg skjære ut selve råemnet til skåpet, mens det står på rot. Det siste vi gjør er da å kappe det av nede. Og den bjørka som jeg har vært, det den som står bak meg. Vi skøyer ut et råemne. Jeg kommer ikke til å splitte den denne gangen her, for jeg vil at den skal tørke sammen, og så splitte den etterpå. Det jeg gjør nå er at jeg kjerneløst og sammen, for nå har på en måte treet selv vært med og bestemt hvordan skåpet skal bli, utifra hvordan det er formet, hvordan borken er, og den slags. Her har vi skåpet, og her blir det dør, så er det rett I bånd. Jeg litt usikker på om dette skal være fronten, eller dette her skal være fronten. Det kan se ut som at dette her skal være bakenden. Sånn som det ser ut nå, så vil skåpet komme ut her med litt avrunde sider. Så splitter jeg det når det tørker. Det må nok tørke et par år. Vi kan splitte igjen oppover her. Det får et dør til den siden og et skråg til den siden. I og med at jeg har skøret en motorsag, så har hele treet har en struktur. Og det veldig fint å gå på når du jobber med vinkelklipper, for da har du en topografi i utgangspunktet. Så der blir det mye liv I. Når vi ser på tyngden, så veger det I hvert fall dobbelt så mye nå som det kommer til å vege om et par år når det tørker. For nå det skikkelig bløt bjørk. Og nå den ligget og tørker kanskje et par år. Og den har vært I ordentlig krom, så nå skal jeg prøve å rette opp flaten litt. Sånn at jeg får dem til å ligge litt bedre innåt. Ser du noe av det materialet vi har fjernet? I sted var det to stykker som gikk krumt sånn her. To bananer som har lagt mot hverandre på hver tenkelig måte. Og nå begynner den å flate ut mye mer. Bare for rufsen opp litt her, så begynner dette her å bli ordentlig bra, det. Når den driver med sånn arbeid, så det viktig at kvaliteten blir helt riktig, så arbeid må kvalitetssikres. Og måten jeg gjør det på, at jeg har alltid en kvalitetssikring med meg I lommen, for da vet jeg at arbeidet mitt blir kvalitetssikret. Så glem ikke kvaliteten på arbeidet ditt, gå med kvalitetssikring. Dette her da redskap som beregnet på treskjæring. Det hørselvern, for det treverket skrik når det går hardt på.
tror det er steinskiv, ja. Det er perfekt på tre. Noen gamle skiver. Oi. Noen gamle skiver som har platet seg litt rann. Etter å ha brukt dem. Og så da vinkelslipere. Store for å få gjort litt arbeid. Og den lille da for å ta de fine detaljene. Skåpet grovskjært og pusset og klart for lasering. Der har vi en blomst. Vi tar et ganske mørkt parti oppi her. Så har vi en zigzag-bord her foran. Den er større enn sånn, ja. Og så er det et rutemønster på toppen. Så nå det neste trinnet nå, det er å begynne å legge en grønnfarge på den. Sånn ser den ut nå. Jeg kan hente den andre delen nå. Her er de to delene. Å, fy faen! Se her da! Det vi skal gjøre nå er å sette inn grunnfargen i denne greia her. Så da... Da er det bare å plukke på. Nå må du ha løsemiddel, og... Det er veldig viktig å bruke riktig type. Whitebread. Lynord. Riktig lynord. Minner om whitebread. Vi skal se om den virker. Her lukter nå at det er whitebread. Dette her er da marinade for skulpturer. Litt timian, litt rosmarin, hvitløk så klart. Og så kan det egentlig være litt av godt i det seg. Da har vi. Vi er bare sånn kreative fjols. Nei, men fader. Flis, ikke sant? Det er det som gjør hele kunstverket over fra å være perfekt til å være uperfekt. Det er jo det som kan få det refusert på høstutstillingen.